President, representanten Tybring-Gjedde setter et likhetstegn mellom amerikanske baser på kontinentet og omforente områder i Norge. For pedagogikkens skyld så kan vi jo ta en sveip innom Rammstein-basen i Tyskland, der 16 000 soldater og offiserer er stasjonert, og ca. 5 000 sivile. Jeg vet ikke om Tybring-Gjedde ser spor av slike deployeringer i Norge, og hvis han gjør det, så må han jo snarere si ifra. For da er vi i brudd med basepolitikken. President, jeg merker meg representanten Fiskås sitt innlegg. Det går jo etter kjente spor. Uansett hvilken form denne avtalen hadde vært presentert i, så hadde argumentene fra SV vært de samme. Partiet jo tufta på en fundamental motstand mot NATO og forsøke å holde fast ved det, selv om det er visse lyspunkter i skogen. Man har jo satt i gang en debatt internt i SV og satt sitt NATO-standpunkt under en skjeppe. Men det har jo vært en offentlig debatt rundt disse spørsmålene, eller så har jo jeg befunnet meg i en annen debatt, for å si det sånn. Klassekampen spalte har jo vært fylt med denne saken i månedsvis, og det har også vært en debatt i NRK og andre riksmedier, og for så vidt i andre presse. Men til tross for motstanderen sin iherdige debattvilje i denne saken, og Fiskås et for så vidt prisverdig engasjement, så har man ikke klart å bevege opinion en millimeter i denne saken. Og derfor så er det jo et slikt sterkt flertall i denne salen for denne avtalen. Så, president, til slutt. Den samme representanten Fiskå påstod i sitt innlegg at Norge ikke vil ha kontroll med hvilket militært materiell som bringes til Norge. Det er jo feil. Hvis man går inn i avtalens artikkel 4, så står det jo tydelig der at det amerikanske forsvaret skal varsle norske myndigheter hvilket militært materiell som tas med, eventuelt til midlertidig oppbevaring eller til permanent forhåndslagring. Takk.